Pappa Gris leser avisen sin. Dere kan få avisen min når jeg er ferdig med å lese den. All right. Hurra! Nå kan vi begynne å male. Dumme Georg. Store barn stikker ikke henne opp i malingen. Georg liker å male med fingrene. Det blir flott. Tror du jeg kan få en potet, mamma Gris? De er ikke kokt ennå, pappa Gris. Er du sulten, pappa? Jeg har ikke tenkt å spise den. Følg med nå. Hva er det pappa Gris gjør? Nå, hvem kan si meg hva dette er? En blomst, vel? Flinke pappa. Jeg elsket å male da jeg var ung. Hvor er nå de gamle malesakene mine? Pappa, hvorfor har du den rare lua på deg? Dette er en baskerlue. Den får meg i humør til å male bilder. Nå, hva skal jeg male? Godt valg, Georg. Jeg maler det gamle kirsebærtreet. Hva er det? Det heter et staffeli, Peppa. Det holder lerretet. Hva er et lerret? Det er omtrent som papir for helt spesiell maling. Er det tannpasta? Nei, Peppa. Dette er spesialmaling for voksne malere. Peppa og familien hennes er fremme hos Tonje. Hei, alle sammen. Hei, hei, Peppa og Georg. Dette er Tonje, Peppa og Georgs større kusine. Men hvor er den nye slektningen vår? Her er den nye babyslektningen. Den nye slektningen er en bitte liten grisunge. Så nydelig. Er det en jentebaby? Nei, det er en gutt. Skulle ønske det var en jente. Jeg også. Georg er glad for at det er en gutt. Dinosaur. Babyen er nok for liten til å leke med dinosaurer. Georg, babyen vil ikke leke med deg. Den vil mye heller leke med meg. Peppa, babyen er alt for liten til å spille ball med deg. Men hvis den ikke kan leke med en dinosaur eller en ball, hva kan den da? Den spiser og den sover. Og så gjør den sånn. Tante Gris, får jeg holde babyen? Ja, hvis du er veldig forsiktig, kan du få holde Alexander. Alexander? Det er navnet hans. Lille Alexander. Et stort navn for en sånn liten gris. Det er ganske fint, selv om det er en gutt. Det er kjempestor. Hva er den lukten? Kanskje Alexander trenger å skifte bleie. Så ekkelt. Peppa, da du var baby, gikk du også med bleier. Det gjorde jeg ikke. Mamma, kan jeg leke med Peppa og Georg i hagen? Ja. Dette er ikke et løp, Peppa. Det er bare en rolig sykkeltur. Ja da, pappa. Men jeg vinner likevel. Nå er det vi som vinner. Jeg liker ikke å sykle oppover. Peppa, vi vant løpet. Det gjorde dere ikke, pappa. For jeg var ikke med nå i stad. Men nå er jeg med! Dere tar meg aldri igjen! Din lure lille gris! Hallo, venner! Vi er ute på sykkeltur! Hallo, venner! Jeg hadde glemt hvor glad jeg er i å sykle. Jeg hadde glemt hvor tungt det er å sykle oppover. Bakken begynner å bli ganske bratt. Jeg liker ikke å sykle oppover.
Men se den flotte utsikten. Å, du store. Dette er hardt arbeid. Mamma Gris, du tror jo ikke. Unnskyld, pappa Gris. Jeg var så betatt av utsikten. Peppa og familien hennes har kommet opp på toppen av åsen. Og der er alle vennene hennes. Hallo, Peppa! Hallo! Vi skal ha kappløp med syklene våre. Vil du være med på løpet, Peppa? Ok. Hvis vi bare kan sykle nedover, så. Ok. Peppa og vennene hennes skal ha kappløp ned bakken. Er alle klare? Ja! Dere kan starte når jeg tuter med hornet. Sånn som dette. Vi har bensin, luft til dekkene og en ny automatisk bilvask. To store saftis, takk. Ja visst. Bestefar Hunds bilverksted selger mange ting. Saftis også. Takk skal du ha. Ha det bra. Ha det bra. Jeg liker bilen vår. Og bilen vår liker oss også. Gjør du ikke? Nei, men bilen har stoppet. Det nytter ikke. Den vil ikke starte. Jeg har det. Jeg ringer bestefar Hund. Hallo, det er bestefar Hund. Hjelp! Bilen vår vil ikke starte. Hasse, vi må ut på redningsoppdrag. Yippie! Her kommer hjelpen! Her kommer hjelpen! Se, der er Hasse og bestefar Hund. Ja! Bestefar Hund vet alt om bilen. Er det alvorlig? Nei, dere har bare sluppet å få bensin. Hva skal vi gjøre? Jeg har nok av bensin på verkstedet mitt. Jeg tauer dere dit. Bestefar Hund tauer bilen tilbake til verkstedet sitt. Bestefar Hund fyller bensin på bilen. Takk for det, bestefar Hund. Så kommer Susi Sau og moren hennes i deres bil. Hei, Peppa. Hei, Susi. Vi slapp opp for bensin, vi. Men bestefar Hund reddet oss. Wow, det var spennende. Ha det så lenge. Ha det så lenge. Elever, vi skal holde loppemarked. Og pengene vi får inn skal gå til nytt skoletak. Hurra! Alle må gi bort en ting til loppemarkedet. Hva skal vi gi bort? For eksempel en gammel leke eller noe dere ikke bruker lenger. Mjau. Foreldrene har kommet for å hente barna. Takk for i dag. Ikke glem å ta med leker til loppemarkedet i morgen. Peppa må velge en leke til loppemarkedet. Peppa, har du bestemt deg? Du behøver bare å velge én leke. Ja, og den bidrar til å betale for nytt skoletak. Ok, da vil jeg gi bort Herdinosaur. Herdinosaur er favorittleken til Georg. Peppa, du kan ikke gi bort herdinosaur. Kan jeg ikke? Nei. Nei, det er sant. Unnskyld, Georg. Dinosaur. Kan du ikke gi bort det gamle troll i eske? Ok. Nå er det din tur, pappa. Hva? Alle må gi bort noe til loppemarkedet. Jeg gir denne hatten, og Georg gir ballen sin. Hva skal pappa gi to? Jeg vet det. Han kan gi TV-en. Ikke TV-en, vel? Nei. Den bruker vi for mye. Jeg har det! Pappas stinkende tøfler. Nei, lukter for vondt. Ja, jeg vet det! Pappas gamle stol. Men den er antikk. Hva betyr det å være antikk? Det er når noe er veldig gammelt og verdifullt. Men du fant den jo på fyllinga, pappa Gris. Den er ikke verdt noe. Den blir mye verdt når jeg får lappet den. Pappa setter på dere armringene.
Sånn, Georg. Armringene får deg til å se veldig stor ut. Også meg. Flott! Nå kan vi gå ut i vannet. Hurra! Det er første gang Georg er ved svømmebassenget. Du kan jo bare sette én fot i vannet. Kanskje du skulle prøve den andre foten? Kanskje Georg bør prøve begge føttene samtidig? God idé! Det er flott, Georg! Men du trenger ikke å plaske fullt så mye. Her kommer Katrine Kanin med lillebroren sin, Richard Kanin. Hei, Katrine! Hei, alle sammen! Richard, hold på dette brettet, så kan du øve på å sparke med beina. Georg, vil du prøve å sparke med beina? Det er bra, men prøv å ikke plaske. Store barn plasker ikke. De er veldig flinke til å svømme. Når Georg og Richard blir større, kan også de svømme som oss. Ikke sant, Katrine? Jo. Richard har en lekevannkanne. Hold opp, Richard. Uff da, Richard mistet vannkanna si ut i bassenget. Det er et leketog. Det er ikke noe leketøy. Hun heter Gudrun. Hun er et miniatyrlokomotiv. Men må det ikke ha jernbanespor å gå på? Nei da. Jeg har nemlig satt bilhjul på Gudrun, så hun kan kjøre hvor hun vil. Bestefar, kan vi få kjøre med Gudrun? Stig på, dere! Full fart forover! Ha det, bestemor! Ser dere siden? Peppa og Georg liker det lille toget til bestefar. Bestefars tog sier tut-tut-tut-tut-tut-tut. Tut-tut-tut. Bestefars tog sier tut-tut-tut dagen lang. Og grisene på tog sier neff-neff-neff. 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 Og grisene på tog sier neff-neff-neff dagen lang. Her kommer bestefar hund og Hasse hund. Hallo! Hallo, Hasse! Jaså, dere leker med leketog? Leketog? Gudrun er ikke noe leketøy. Og du og den lille kranbilen din, da? Lille kranbil? Redningsbilen min er da i hvert fall et skikkelig kjøretøy. Bestefar, kan jeg forsvare med toget? Du får velge selv, Hasse, hvis du heller vil leke med togen. Takk, bestefar! Ja. Ha det bra! Fru Kanin kjører skolebussen. På venstre side ser vi noen hauger med trær på. Hei, alle sammen! Hei, Peppa! Lekeplassen er like ved. Ok, da går vi. Denne veien, alle sammen. Vi skal til lekeplassen. Vi skal til lekeplassen. Ja! Hvor ble det av himmelen? Ta det med ro, Peppa. Det er bare tåke. Hva er tåke? Tåke er en sky nede ved bakken, i stedet for høyt oppe. Det er veldig tykk tåke. Jeg ser ingenting, jeg. Kanskje vi skulle gå hjem igjen? Ja, vi går til lekeplassen en annen dag. Det er for tåkete til å finne lekeplassen, så Peppa og Georg må gå hjem igjen. Nå, hvor er veien hjem? Vi har vel ikke gått oss vill? Ta det med ro. Jeg vet nøyaktig hvor vi er. Denne veien.
Hvem satte det treet der? Pappa Gris gikk rett på et tre. Gikk det bra, pappa Gris? Ja, alt i orden. Denne veien. Pappa Gris, er du sikker på veien? Ja da, det er jeg vel. Jeg tror aldri vi finner huset vårt igjen. Jo, det gjør vi nok, Peppa. Vi er bare ute i hagen. Åh, der endene. Hallo, frua. Finner du ikke igjen dammen din? Vi har også gått oss vill. Vi har ikke gått oss vill. Jeg vet nøyaktig hvor vi er. Ser du siden, ender? Lykke til med å finne dammen. Åh! Åh! Pappa. Georg liker ikke å ha på seg sydvesten sin. Georg, du må ha på deg sydvesten. Hvorfor det? Fordi du må holde deg tørr. Hvorfor det? Ellers kan du bli forkjølet. Hvorfor det? Georg, vil du leke i hagen? Så ta på sydvesten. Kom da, Georg! Peppa og Georg vil hoppe i sølepytter. Georg vil ikke ha på seg sydvesten sin. Peppa! Georg! Kom inn nå! Det regner for mye til å leke ute nå. Åh, Georg. Hvor er sydvesten din? Georg er blitt forkjølet. Åh, stakkars lille Georg. Du høres ikke bra ut. Ikke vær redd. Jeg ringer doktor Brunbjørn. Du snakker med doktor Brunbjørn? Jaha. Du får legge Georg, så kommer jeg innom. Takk for det, doktor Brunbjørn. Adjø! Må Georg kjøres på sykehus og få medisiner? Nei, han må bare gå og legge seg. Åh, så Georg er ikke egentlig ordentlig syk. Åh, så innmari ekkelt. Stakkars Georg, nå må vi få deg i seng. Georg, nå må du holde sengen en stund. Nei. Georg vil ikke holde senga. Hætsju! Georg, du må holde senga til du er bedre. Hvorfor det? Fordi du må holde deg varm. Hvorfor det? Det blå loddet vinner en lekebil. Åh, så flott, Hasse. Kan jeg få et lodd, takk? Takk, Peppa. Hva vil du helst vinne? Ballongturen. Ville det ikke være bedre å vinne den hjemmelagde sjokoladekaken? Pappa Gris elsker hjemmelagd sjokoladekake. Det røde loddet vinner ballongturen! Hurra! Alle ombord til ballongturen! Hvor mange passasjerer blir det? 4, takk. Og Teddy. Dinosaur. Og en Teddy og en dinosaur. Det blir 6. Alle ombord! Hei, pappa Gris. Hopp ombord. Fort, pappa. Splitte mine bramseil. Kast anker. Full fart forover. Det var imponerende, fru Kanin. Du er nok en dyktig pilot. Ikke så veldig. Dette er første gangen jeg styrer en ballong. Hold dere fast! Fru Kanin varmer opp luften i ballongen slik at den stiger opp. Ha det bra! Ha det bra! Er det noen som kan lese kartet for meg? Ja, jeg! Er du sikker, pappa Gris? Jeg er veldig flink til å lese kart. Dette kartet var litt grann vrient. Skal vi gå høyere? Ja, gjerne! Høyere! Høyere! Ballongen stiger høyt opp i skyene. Hvor er himmelen hen? Ikke vær redd, Peppa. Vi flyr bare gjennom en sky. Wow! Himmelen er tilbake! Hurra! Stor ballong, stor ballong. Det høres ut som noen er tidlig oppe i dag. Gratulerer med dagen, Georg! Georg vekket meg.
Du vekket alle sammen på din bursdag, Peppa. Det noe annet. Det var min bursdag. Og i dag det Georgs bursdag. Gratulerer med dagen, Georg. Her presangen din, Georg. Dinosaur! Jeg visste at det ville være en eller annen dinosaur-greie. Ho, ho, ho. Klem den på magen. Så skummel! Georg, jeg har laget et bursdagskort til deg. Kan du gjette hva det bildet av? Georg vet ikke. Jeg hadde tenkt å male en blomst til deg. Georg ikke noe glad i blomster. Men til slutt så malte jeg heller en dinosaur. Det var da et fint bilde, Peppa. Ja, jeg veldig flink til å male. Nå skal vi dra et helt spesielt sted for å gi Georg en ekstra gave. Yippie! Kom igjen! Men hvor skal vi? Vent og se. Så kjører de av sted for å gi Georg en ekstra gave. Skal vi på sirkus? Nei, men det et like morsomt sted. Er det kino da? Nei, mye bedre. Jeg klarer ikke å gjette. Hvor kan det være de skal? Så vi fremme. Familien har kommet til museet. Hvorfor vi på museet? Kom, så får dere se. Hva kan den ekstra bursdags... Takk, bestefar. Hva det? Det et skummelt monster på salaten. Monster. Det ikke noe monster. Det bare en liten snegle. Hvor ble det av den? Den gjemmer seg i skallet sitt. Er det der den bor? Ja, det sneglens hus. Se, nå kommer den ut igjen. Hallo, lille snegle. Bestefar, har sneglen en seng i huset sitt? Nei, Peppa. Hvis jeg var en snegle, ville jeg hatt en seng og et bord og en stol og et kjøleskap. Og TV i et hjørne. Bestefar, hva spiser snegler? Ja, for det meste spiser de grønnsakene mine. Oi, gi deg, din frekke Laban. Bestefar, Georg og jeg vil leke frekke snegler. Disse kurvene kan være skallene deres. Sånn. Nå ser dere ut som to frekke snegler. Og jeg skal spise opp all salaten til bestefar Gris. Nei! Hold dere unna den fine salaten min, frekke snegler. Og når bestefar Gris kjefter på meg, gjemmer jeg meg i det lille huset mitt. Hallo, det pappa Gris. God dag, pappa Gris. Kan jeg også få trykke på knappen? Ja da, Peppa. Ja? Det meg. God dag, meg. Kom inn. Kontoret mitt i toppetasjen. Vi må ta heisen opp dit. Kan jeg få trykke på knappen? Nå tror jeg det Georgs tur. Trykk på den øverste knappen, Georg. Oi. Heisen frakter Peppa, Georg og pappa Gris helt opp til øverste etasje. Wow. Øverste etasje. Dørene åpnes. Dette kontoret til pappa Gris. God dag, alle sammen. God dag, pappa Gris. God dag, pappa Gris. Herr Kanin og fru Katt jobber sammen med pappa Gris. Jeg har to helt spesielle gjester med meg i dag. Peppa og Georg. For en ære! La oss ta en omvisning. Herr Kanin, kan vi begynne ved pulten din? Ja, det kan vi godt. Min jobb dreier seg bare om tall. Jeg tar veldig viktige papirark. Jeg tar et gummistempel. Og så stempler jeg arkene.
Wow! For en fin jobb herr kanin har. Kan jeg få stemple litt? Det kan du godt. Jeg skal bare finne et ark til deg. Det er et ark her. Det er nok best at du bruker et blankt ark. Vær så god. Peppa liker å stemple med gummistempel. Jeg liker å gjøre jobben til herr kanin. Nå går vi videre. Neste stopp er... Er alle ombord? Ai, ai, kapten bestefar! Full seil! Ha det så lenge! Ha det så lenge! Peppa og vennene hennes har alle på seg redningsvester. Georg, du kan ta på deg sjørøverhatten min. I dag skal vi seile til Sjørøverøya. Og hvis vi er heldige, finner vi en nedgravd skatt. Wow! Sjørøverøya høres ut som et fint sted. Land i sikte! Her er det! Sjørøverøya! Jippi! Hva er det? Det er en metalldetektor. Den kan finne nedgravde skatter. Bestefar Gris bruker metalldetektoren for å finne nedgravde skatter. Aha! Metalldetektoren har funnet noe. Vi graver det opp. Det var en liten mynt. En skatt. Hurra! Vi prøver å finne mer. Aha! Vi har funnet noe annet. Det høres stort ut. Du store min, den skatten vi har funnet nå er jammen tung. Uff da, det er vel ingen skatt. Det er jo en rusten gammel handlevogn. Kanskje vi har lett nok etter skatter. Hvem blir med og bygger et digert sandslott? Jeg! For en god idé, bestemor Gris. Jeg skal bare se til båten. Bestemor Gris hjelper barna å bygge et digert sandslott. Pedro har falt og mistet brillene sine. Nei. Hvor er brillene mine? Uten briller ser ikke Pedro særlig godt. Georg har funnet brillene til Pedro. Dumme Georg. Her har du dem. Tusen takk. Pedro, hvorfor går du med briller? Jeg må det, fordi optikeren sier det. Hva er en optiker? Faren min er en optiker. Han undersøker om du ser godt. Hvordan da? Kikker han inn i hodet ditt? Nei, han tar en synsprøve. Skal jeg gi deg en synsprøve? Ja, gi meg en synsprøve. Ok. Interessant. Lukk et øye og si hva du ser. Nå ser jeg Georg. Så lukker du begge øynene. Nå ser jeg absolutt ingenting. Ser du ingenting? Det var skikkelig interessant. Jeg tror du trenger briller. Gjør jeg det? Ja. Pedro, nå skal vi hjem. Jeg kommer. Ha det bra, Pedro. Nei. Ha det bra. Mamma, jeg må ha briller. Hva? Pedro ga meg en synsprøve, og jeg trenger briller. Jeg tror synet ditt er helt fint. Nei, mamma. Når jeg lukker øynene, så ser jeg ingenting. Hallo, Peppa. Hallo, Susi. Dette er den nye vennen min, Leon Løve. Hvor er han da? Det er jo ingen der. Susi har funnet opp en fantasivenn. Kan du ikke se han, Peppa? Nå kaster vi ball! Ok, ta imot Leon. Peppa kaster ballen til Susis fantasivenn. Leon klarer ikke å ta imot. Jo da, han liker bare ikke å kaste ball. Hva er det Leon liker da? Han liker å brøle.
Har han tenkt å brøle nå? Ja. Men var ikke det deg? Nei, det var Leon. Hallo, Leon. Peppa later som om hun kan se Leon løve. Leon, vil du være venn min også? Hva svarte? Han nikker med hodet. Det betyr ja. Peppa, Susi, vil dere komme inn og få litt fruktkake? Mamma Gris har to fruktkakestykker til Susi og Peppa. Mamma, Susi har en fantasivenn. Han heter Leon Løve. Aha, og liker han fruktkake også? Leon elsker fruktkake. Ikke vær så dum, Peppa. Det var ikke Leon, det var jo deg. Leon vil helst ha sjokoladekake. Jeg har ikke sjokoladekake. Vil ikke Leon ha fruktkake? Han kan prøve et lite stykke. Mamma Gris gir litt kake til Susis fantasivenn.